skål til dere. I dag skal vi ha en liten storytime, rett og slett, fra noe som skjedde, var det forrige uke? Ja, det må ha vært forrige uke. Slutten av mai, for å si det rett ut. Jeg lurer på om ikke det kanskje var fredagsmorning, så fikk jeg en telefon fra et nummer, så var jeg sånn, ah, sikkert telefonselger. Det var sånn klokka 8 om morgenen, så jeg gadde ikke ta den. Det var også når jeg hadde 24-timers video. Drev å lage en 24-timers video, så tenkte jeg, ja, drit i det. Gidde ikke ta den. Og så ringte jeg dem en gang til, så tenkte jeg, ok, siden det ringer så hyppig, så får jeg søke opp og se hva det er for noe, da. Og da var det telefonnummeret til Larvik politistasjon, og da kjente jeg at jeg fikk sånn sug i magen. Fordi jeg tenkte, ok, nå har det skjedd noe med søsteren min, for jeg visste at hun hadde vært på camping i Larvik. Så jeg var sånn, ok, nå. Og jeg visste ikke helt, jeg var stresset og hele pakka. Før vi fortsetter dere, ta gjerne å like videoen og gjerne abonner på kanalen hvis du er ny og følg for deg også. Det hadde betydd veldig mye. Bare ringer opp igjen og bare, hallo, det er Bettina Reine, jeg ser dere har ringt. Og bare, åja, ja, ok, vent litt, jeg skal finne ut det her. Og så tok det litt tid, jeg tror det tok nærmere 5 minutter før hun satt meg opp på en annen linje. Så sier jeg som bare, ja, hallo, Bettina Reine her, ser dere har ringt. Ja, det er du som bor i den og den adressa. Så ble jeg liksom, ja, det er det. Og jeg kjente på hjertet hamret, for jeg var så litt nervøs for at det hadde skjedd noe ordentlig gærent. Og det hadde jo i grunn. Og bare, ja, jeg skal bare informere om at det har brent i huset der. Altså, vi bor i en tomannsbolig. Bor jeg i andre etasje, en som eier andre etasje, som leies ut. Og så eier jeg første etasje, og bor i første etasje da. Så ble jeg sånn, hæ? Og jeg mener, husker at jeg sa, kødder du? Mener jeg husker at jeg sa, men jeg ble liksom sånn, ok, hva skjer? Nei, vi brøt inn døra, eller liksom brøt opp døra di for å sjekke om du var hjemme. Nei, jeg har jo ikke ringeklokke der, og så var jeg heller ikke hjemme. Så har de sikkert prøvd å banke på, så tror de sikkert at jeg ligger og sover eller noe sånt. Så de har rett og slett brøt opp døra mi. Men der var jo ikke du, så jeg, ja, er det lenge til du skal hjem, eller? Jeg bare, ja, fordi jeg kom jo nettopp til kjæresten min, som bor i Løten. Så jeg skal jo egentlig ikke hjem før neste mandag eller noe sånt. Ja, kanskje det var mandag jeg lagde den videoen. Ja, jeg husker ikke helt. Jeg skal i hvert fall ikke hjem før neste mandag, som da er liksom over en uke til. Og bare, åja, ok, jeg er greit. Og så går jeg på gjengangeren, som er liksom lokalavisen, så ser jeg at det står liksom rykket ut i brann, eller rykker ut i brann, så ble jeg sånn, herregud, hva er det her som skjer? Men hun forklarte meg med en gang når hun ringte at det har ikke skjedd noe med min leilighet nede, liksom. Den var helt i orden, ikke noen skader eller noe sånt på leiligheten nede, utenom døra som har, ja, bruket opp da, så jeg trenger en ny dør. Så jeg liksom ringer hjem til mamma og sier at mamma, de ringer meg nå fra politiet og sier at det brenner, eller har brent, i huset vårt, og hun bare, what? Jeg er på vei ut og kjører nå, så jeg kjører innom, så hun kjørte hun innom, sendte meg noen bilder av at hun stod utenfor og liksom lusket på brandvesenet, og det var brandvesenet, ambulanse og politi der. Da hadde hun til slutt bare gått bort da, og så hadde hun liksom, ja, hvem er du? Og hun hadde visse legitimasjon og snakket om at hun driver passe kattene ned, så det var veldig viktig at de ikke sperret for inngangen til katta. Det var viktig at hun fikk mulighet til å komme inn dit da, så hun kunne mate han, og det var ikke noe stress, for han fikk tydeligvis lukket igjen døra. Men han var fortsatt ødelagt, fikk jo bilder av døra mi her. Så den må byttes ut. Men det som hadde skjedd, uten å gå for mye rundt grøten, er at naboen som leier i andre etasje hadde røyka en røyk. Dette er liksom beskrivelsen, det sto da på forsikringspapiren, for jeg sendte den til forsikringen med en gang. For da fikk jeg beskjed om at politiet bare sendte den til forsikringen. Det var at hun hadde røyka, og så hadde hun hvis ikke fått slokka den ordentlig, eller et eller annet sånt, så hadde hun puttet den ned i blomsterkassa. Som det liksom er jord og kassa er laget av tre, og så hadde det her ligget og ulmet seg og blitt en ulmebrann. Så det hadde blitt kjempehøy temperatur der, og så hadde det tatt ordentlig fyr rundt 8-tida av morgenen, og det her hadde skjedd på kvelden igjen da. Så det hadde liksom begynt å brenne opp ved vinduet, og så hadde vinduet knust. Altså, den her står ut på verandaen, så dere ikke mistolka det. Så hadde vinduet knust, og så hadde de som leier andre etasje våknet av det bråket da, bare, ok, her var det noe gærent som skjedde. Så de hadde kommet ut da, og så hadde de sett at det brant der. Men før de hadde rukket å liksom gjøre noe mer, så hadde jo allerede de som eier nabohuset hadde da rukket å ringe brannvesenet. Sønnen som er med henne som leier andre etasje hadde vist tent av brannslokkingsapparat, så hadde begynt å spyle på. Og så hadde ambulansen kommet dit før brannvesenet og løpt opp med et brannslokkingsapparat de også, og tømte på brannen, så de hadde liksom fått avverget mest mulig. Men utifra brannvesenets rapport, så var det liksom rett før det hadde
gått in eftersom det vindu knuste sånt. Så det var bara sykt flaks att det blev ringt till brandväsendet där och då och att de vakna av det bråket, att de i det hela var hemme. Men sikke så hade det faktiskt bränt ner hela upplägget och det är sån jag får skikligt gåshud att tänka på det. För mig så är det liksom inte de värdesakerna som betyder nog. Men med tanke på det då så kunde de för exempel ha bränt ihjäl som inte hade vaknat. Sam kunde ha bränt ihjäl eller liksom bebisen min. Så ja, jag har massa värdier, har massa YouTube ting och massa PC och massa ting nere i lägenheten, men jag kände jag fick helt en vont i magen och bara ja, när jag snackade med mamma senare så bara har du sett dem som har varit inne och spist för jag är lite rädd för att han ska ha blivit skrämt av det här för det brant ju skikligt liksom. Så det är helt sjukt att tänka på. Heldigvis så täcker ju försäkringen av det. Ikke noe problem, vi har toppforsikring. Det er viktig å ha husforsikring dere. Sjekk om foreldrene deres har husforsikring. Og ikke minst innbo tilfellet det skulle begynt å brenne opp everything. Alt ble jo dekket. Nå er jeg fortsatt i Løten, så jeg vet ikke hvor mye som har blitt gjort av det som har skjedd. Det er en annen ting som er litt sånn viktig å legge til her, da, at hverken jeg som eier første etasje eller han som eier andre etasje har vært sur på hun som har lagt fra seg røyken som ikke har vært helt slukt. Folk gjør menneskelig feil, og jeg hadde heller ikke vært sur hvis hele leiligheten brant ned med alle tingene mine og sånt, men jeg hadde vært veldig lei meg overfor Sam. Jeg er bare glad for at det gikk så bra som det gikk, og at ingen har blitt skadd i branden. Men jeg skjønner jo kanskje at hun har følt litt på det og vært litt lei seg for det. Det skjønner jeg veldig godt. Litt sånn halvveis uslukket sneip har faktisk startet flere branner. Jeg bare googlet det opp liksom, så kommer det opp flere artikler. Men da har man jo opplevd det også. For å si det slik. Så nå når jeg kommer hjem til Hortenøy, så skal jeg sjekke om at røykvarslene mine funker, og at jeg har et slukkingsapparat som ikke har gått ut på dato, som tilfellet skulle begynne å brenne igjen. Man vet aldri. Jeg trodde aldri at det kom til å begynne å brenne i våres bolig. Men nå har vi faktisk opplevd brann på veranda, som kunne ødelagt hele opplegget. Men det var dagens video. Tusen takk for at dere så på den. Dere må gjerne komme med forslag til andre videoer dere ønsker å se. Jeg streamer nesten Anna hver dag på Twitch. Jeg sier Anna hver dag, jeg har jo ikke noe fasit. Så hvis dere ønsker å sjekke ut streamene mine, så må dere gå inn på Twitch og sjekke ut Miss Betta. Gjerne følg, kom innom en dag, lage mye mat, gå litt rundt, ha noen partystreamer på fredager. Ja, sjekk innom hvis dere ønsker. Og så håper jeg dere får en fin, fin dag videre. Her er det helt amazing i dag. Det var sånn skikkelig varmt, det var ute litt i sola i sted, så tenkte jeg bare, nei, nå må vi gå ned og lage video. Ok. Tusen takk for at du så på. Vi snakker snart igjen. Ha det godt, dere.